Den norske animasjonsfilmen Helt Super fikk stanset sin galapremiere på filmfestivalen I Berlin I siste øyeblikk. For festivalen hadde fått en klage fra en antirasistisk filmorganisasjon. Folkene bak filmen sjokkerte. Få henne til å smile, for eksempel, og lage emosjoner og følelser. Det skulle bli et stort øyeblikk for de norske filmfolkene I kvisten animasjon. For superhelten Hedvig skulle ha gallapremiere på filmfestivalen I Berlin. I stedet ble filmen helt super stoppet. Ja, det klart at dette var et stort sjokk for meg og for teamet. Her reiser vi ned til en av verdens største filmfestivaler. Det en stor ære å bli tatt ut I Berlinalen. Vi drar ned for å feire filmen, og så får vi da beskjed noen timer før selve gallapremieren at festivalen ønsker å avlyse den festpremieren. Jeg superløven! Det kom nemlig en klage om at filmen inneholder stereotype framstillinger av svarte fra den antirasistiske filmorganisasjonen ARTEF, ifølge Berlingske Tidene. Jeg stiller meg helt uforstående til det, og igjen så det vanskelig å kommentere om at man ikke har fått noen konkrete innspill på hva det går på. Vi har laget en film som handler om at alle gode nok, sånn som de Festivalen har hatt et behov for å undersøke, og har da hatt et behov for å utsette en del ting, og som nok kanskje var det årsaken til at vår premiere da ble avlyst. Filmskaperne har høstet flere filmpriser, og filmen sett I Norge av 110 000 mennesker, og solgt I 150 land. Hvordan vil du si festivalen har håndtert situasjonen? Veldig rotet og utydelig. Berlinalen skriver til NRK at de var nødt til å ta denne kritikken alvorlig, men at filmen helt super, skal vises ledsaget av et brev til publikum om problemstillingen og en plakat ved døren inn til kinoen. Vi veldig fornøyd med at filmen fortsatt I Berlin og I konkurranse.